søvn. Noen ville at man skulle falle. Har vi en ny sak? Det ser sånn ut. Dette er Tiril og Oliver, byens unge mesterdetektiver. Mesterdetektiver? Operasjon Mumin. Hva ser dere til? Vi vil løse et mysterium. Kan det være at noen prøver å stanse utstillingen? Så du en eller to skurkeløper den veien? Jeg kan begynne å bli god på dette. Skikkelig gode. Og du også. Ja, du også, vet du.